Da er det bare å hashtagge det. Nå har du muligheten til å knipse et bilde. Så enkelt er det. Instagram. Hashtag ForYouBetle. Og alt der i boks. Hver uke. Enig? Ja. Så lager vi en liten mappe. Og så kan vi bruke det. Kanskje bildet ditt kommer på bloggen, for eksempel. Eller andre kule steder her på Betle for you, som er for you, hashtag for you. For fire, altså fire tallet, u. Og da hashtag først da. Ja, hashtag fire, u, b, stor b. Betle, og det er det. Hashtag fem, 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 gange tre. Hashtag for you, Betle. Stor b. Og liten. Og små, de andre. Det er for å få med stemninga her, liksom. Lykke til! Gjør det. Det var litt bra. Det var akkurat det.